ble veldig sur han med han der. Han er tom igjen i burka. Ja. Det er så langt ut. Han er veldig to ganger. Hva er det da fikk jeg til med meg? Ja, han er en tur nok en tot og slett. Det er avbrekket den der fysikken, altså. Ned treppet. Hei! Nei, ja, han har vært oppe i været. Faen, den er tung. Ja, den er trøy stor. Vi kan på scenen. Det var ikke spøkene, det er gitt. Nei, det var jagget tett ved. Ja, fy faen. Jeg forstår ikke å se bortifra at det kan være et drift på scenen akkurat der. Nei. Men det er jo slik bingo, det. Dette får gjort noe med. Slukfisker, Roy. Det er fælt. Nei, jeg må jo. Da han er oppe til elva, så er det ikke han. Nei, den står der, ja. Fy faen, han er seg. Ja, jeg tror den er stor. Ja. Jeg vil jo bære ned. 3,5? Skal få den opp, da. Nei. Han skal få lov til å gå til en beleide. Jeg er enig. Jeg klarer ikke. Den her fyr er størrelse på, altså. Jeg tror det, ja. Village. Full
han å være elak. Ja, nå, hva sier? Der ser vi den. Ja. Ser vi nå. Vanskelig å si sånn i vattnet, men... Det er som om han legger seg sånn på tverket. Begynner å få det. Han jobber for å prøve å få seg fri. Ja, fin. Den er bra. Den er bra. Åh, åh. Hæ? Ta på lag. Jeg tror man har litt hjelp her. Ta den når den er klar. Pass busk over deg, så. Han sitter gatt nå, Roy. Ja, ja, ja. Nå er det i riktig retning igjen. Huet frem. Der, ja. Fin. Forsiktig nå. Ja, han har mistet det ikke. Ja, ja, ja. Jeg kan ikke være sammen nå. Ja, det er pass på buska. Marmoska, oi. Satan, den var fin. Her kommer 90 ifra. Nei, det ser jeg. 100 harde kilo. Gjerne gjøre det som noe.